Nå skal vi gjøre en øvelse i T-Rex. Vi skal gjøre en øvelse som heter Supermann i T-Rex. Så vil jeg at du skal ta tak i slynga. Så kan du komme opp der. Fint. Finn en bra posisjon. Stram magen, stram rumpa. Og så vil jeg at du skal skyve den ene armen frem. Der. Så prøv ikke å få noen bevegelse av ryggen. Du skal motvirke bevegelse i dette området. Det er en veldig fin øvelse for kjernestabilitet. Her får du jobbe litt med skulderstabilitet og i tillegg. Ta to til. Den der. Og siste. Bra. God jobb.